Ja, riktig god tirsdag. Nå er vi på kjøretur i typisk Stavanger-vær. Ikke akkurat direkte drømmevær, nei. Vi har vært heldige med været i 2-3 dager nå, men nå er det slutt. Jeg tenkte også å se litt på forskjellige ting. Blant annet på kolonihagen på Våland og en tur på byhaugen for å se hvordan det ser ut. Det har vi bodd i gamle dager. For at de forandrer så mye i Stavanger, og de er ikke alltid forandret til å være for å si det sånt. Det har jeg jo nettopp vist i de videoene som jeg leste opp i går og for 2 dager siden. Men får vi se hvordan det ser ut i dag. Dette er Ullandhaugtårnet. Der sto en av 2 sendere på den tiden vi drev lokal-tv her i Stavanger. Den andre sto på Vedafjell. I mange, mange, mange år har de holdt på med dette her arbeidet på motorveien. Dette her er inngangen til den tunnelen som skal gå inn til Strandalandet. Det blir hverken fint eller kjekt. Sånne undersjøiske tunneller, det er vel kanskje noe av det verste som finnes å kjøre i. Det ligger like med Våland kolonihage, det stedet de holder på å stresse med motorveien nå. Det ser litt trist ut i det grå været, men det er egentlig et veldig fint sted dette. Det der er et hotell som ser ut som overbygget på en ubåt. Det er i hvert fall det de har satset på å få det til å se ut når de bygde det. Jeg går ikke an å se det gjennom alt uværet, men der ligger Rogaland kunstmuseum. Det er også vesentlig grad Bertha Bergs legat som har støttet. Nede her er det noe av det mest idiotiske som har skjedd her i byen på lange tid. Det er Kjensvollkrysset, sykkelrundkjøring med så bratte ramper opp at de aller fleste syklistene ikke orker kjøre opp til denne sykkelrundkjøringen. Og det hele, det koster en liten formel å bygge, og er nå ja, som sykkelrundkjøring praktisk talt ikke i bruk. Der er en syklist der, dere ser han står for å komme seg opp. Så rampen opp er alt for bratte for vanlige syklister. Det er jo ikke Tour de France-syklister alt her. Altså for Kristoff er det selvfølgelig ikke noe problem å komme seg opp over rundkjøringen. Og så i toppen av det hele så vil jeg påstå at det ikke er noe særlig fint. Men det verste av alt er at det forbedrer ikke trafikkflyten her i Kjensvollkrysset. Altså, det har aldri vært et godt kryss. Det har vært alltid store køproblemer her. Så når de bygde det om, så hadde vi forventet at de hadde lagt et 2-planskryss som kunne svelle under litt trafikk. Men nei da. De lagde altså denne sykkelrundkjøringen i stedet for. Man kan jo riktig lure på hva de holder på med disse her. Der lå det også et hotell. Der rev de for en del år siden. Det var vel det som het Scandic i sin tid. Det som nå ligger nede på kajen. Det finner dere også på YouTube hvis dere gidder å søke. Dokkeutstilling på Scandic Hotel skal du søke etter nå. Ja, nå er vi med foten av byhaugen. Der vi vokste opp. Byens brattere gader som går opp her. Ikke den breieste heller. Det blir så dårlige bilder i dette regnværet at jeg vet ikke om det er så mye hensikt å filme, men dere får jo bare skru av YouTube-visningen hvis dere synes det blir for gale for. Det er nok så utleggende for bildene, altså. Men her var det med lekte sånn i utkanten. Nedi der lå Fygeren. Nei, jeg har ikke fått se Fygeren. Fygeren, det var den store skibakken hvor vi rant på rennebrett hver eneste
vinter. I dag så det et tunnelinnslag der midt i Storefigeren, som gjør at det ikke lenger mulig. Sånne fremskrittet ødelegger skibakkene. En annen ting at det vel knappast mulighet for å gå på ski lenger. Det regner jo mer om vinteren enn hva det snør nå. Først så hadde vi fine sommer og forsovet fine vintre også. For da kom snø, og så var det gjort da, så lå snøen, og så var det ikke mer på plager mer når veiene var måkte. Ja, det har blitt høye trær her langs veien opp til Byhøy-kaféen siden sist jeg var her. Det er jo typisk det at alle sånne utsiktspunkter gror jo igjen, men jeg tror nok at det skal være mulig å finne litt utsikt, og så selv om det regner forferdelig, så skal jeg våge å ta fram iPhone-en ute og så. Men for å se hvordan det ser ut her. Det var her oppe i masten, eller flaggstangen, mener jeg selvfølgelig, borte nå. Flaggstangen der at Leif hang opp piratsenderen i sin tid. Ja, her er inngangsportalen. Vi får gå ut i regnværet og bli enda mer bløde her. Der er altså Byhaug-kaféen. I sin tid, ja, det er det vel kanskje enda, tillitssted for Astronomiforeningen. Ja, utsikten er skjemmer både av høye trær og av dårlig vær. Det var mye bedre sikt ned til både Litle Stokkavatnet og Store Stokkavatnet tidligere. Så her står det en sånn observatorie. Det bruna bygget der, det inneholder en stjernekikkert med tak som kan skyves til side. Så de har ja, de får åpen himmel over der så kikkerten står. Og det er jo svært populært da. Eller var i hvert fall den tiden jeg bodde i Stavanger. Og vi driver litt reklame for dem. Stavanger Astronomiske Forening. Stavanger Observatorium. Ja. Hvis du er interessert i det, så ta kontakt med dem. Ja, vi var mye her oppe. Vi skal gå ut på den utsiktsplattformen der litt senere. Men det er ganske snart altså. Skal ikke vente lenge, men vi tenkte vi måtte få med det skiltet her. Byhistorisk Forening Stavanger. Når vi var små, så var det jo aktiv kafédrift her inne i Byhaug-kaféen. Derfor nekte Byhaug-kaféen. Og det kjekkeste vi visste, det var Røde Kors sine sånn myntautomater som vi spilte på. Men det var ikke kronesautomater. Det var femøres spil. De der med store femørene, de gikk på den Røde Kors-kassen som sto der. Men en femøring, den var jo faktisk litt verdt den. Det gikk faktisk an å handle for en femøre. Du kunne få en femøreskaramell, en smørbok. Eller du kunne kjøpe sånne salte mynter. Du kunne få to toøringer og en ettøring i sånne salte mynter. Eller du kunne få hele fem ettøringer. Altså fem enheter med snop for fem øre. Løye så tiden har gått, altså. De har satt opp en sånn bokbu her. Det er jo ganske kjekke greier, da. Så her kan du ta med deg bøker og bytte og der. Og drive litt reklame for det også. Bokbua på Byhaug-kaféen. Ikke lett å snakke når det er så kaldt og surt som det er nå. Les teksten selv. Trykk pause, så kan du lese all teksten hvis du vil. Ja, vi har gått ned trappen, ned forbi den bokbua da. For å gå inn i tyskerbunker, så men se hva de har gjort. De har murt igjen. Ja, de har ødelagt hele minnet vårt.
Ellers hvis du kikker rundt i landskapet her, så må jeg jo si at litt vedlikehold, litt slåing av trær og sånt, hadde ikke skadet for miljøet. Det regner så mye at jeg begynner å bli bekymret for hele iPhonen min. Jeg får ta en liten pause nå. Ja, det ble heldigvis litt mindre regn så jeg kunne få med døren ifra denne siden da. Men den var jo også åpen før. Dere ser jo skyteskårene der og sånt. Om det ble brukt noen gang, det tviler jeg vel egentlig på. Uff, nei, nå begynner det å regne igjen. Så på innsiden av denne muren skal det ikke være vekst. Dette her er for at folk skal kunne sitte her og kose seg. Altså, noen må gjøre noen ting her. Og jeg må filme mindre igjen. Det regner for mye. Veien bak meg der som går oppover, den heter Fjellfare. Og hadde det vært litt finere vær, så skulle vi sakta gått og vist det. Men bare se på her, så er det det samme. Litt av det samme. Så her, veien er faktisk grunnfjellet. Så de bare har håpet seg fort å bli flatt. Dette er baksiden av Byhaugcaféen. Og, vel, jeg har ikke lyst til å ødelegge iPhone min. Så nå er det i hvert fall slutt på filmingen herifra. Vi har i hvert fall kommet til den konklusjonen at det går ikke an å bli blødere enn det vi har blitt nå. Så vi kan egentlig bare fortsette litt til, bare det ikke kommer for mye vatten på telefonen. Så vi har gått bortover Fjellfaret. Skal dere få se litt på utsikten derifra, hvis det ikke har grodd igjen da. Nå må vi se, nå er det altså slutt på asfalten øyeblikk. Og vi er på grunnfjellet, og hele veien videre her er det ikke asfalt på. Det er bare på grunnfjellet. Der er navnet Fjellfare. De har i den senere tid stengt Fjellfare for gjennomgangstrafikk. Og det fører jo til at veien har jo nesten grodd igjen da. Fått sånn et mosebelegg. Nå håper jeg at ikke trærne er for høye. For nå tenkte jeg at vi skulle se litt i den retningen. Ja, foreløpig kan vi ikke se noe. Men jeg får gå ut på veien og så se da. Ser huset til fei der, da. Jeg kan så vidt skilne nummer 43 i Lindeveien der. Det er det huset som er... Ja, du ser egentlig ikke noe farge på det da, men det er nok så mørkt bakom det hvite huset til fei. Ja, dette får bli litt kort, for det regner noe voldsomt igjen, og telefonen min den er jo sprutsikker, men den er ikke vanntett. Der er Lindeveien 43. Det var der vi bodde hele barndommen. Da var huset blått. Jeg synes faktisk at de har lykkes med fargen. Det var ikke noe dumt fargevalg. Det ser ikke ut som de har gjort særlig mye med det. Andre plasser i nabolaget har de jo satt opp sånn som denne her vinkelen der og sånt, men egentlig så dette området temmelig uforandret ut. Og så ser det helt livløst ut. Det ser ikke ut som det er et menneske ute. Det har vel gjerne med vær å gjøre. Nå må jeg bare pakke vekk iPhone, for nå regner det voldsomt mye her. I det tilbygget med altanen på, det var der jeg hadde soverom. Det var der vi hadde piratradiostudio. Thank you.
Ja, nå har det endelig blitt litt opphold her, da, noen få minutter bare. Dette er den gamle grusbanen som nå har blitt til grasbane. Og så ligger Byhaugcaféen rett bak der da. Så runden vår er vel for så vidt fullstendig. Selv om det var mye jeg ikke fikk filmet. Jeg vil jo ikke drukne iPhone'en min. Nå, da gjelder det vel å finne seg en plass på piren og få redigert og lastet opp dette her, da. En av de kjekke tingene her på Byhaugen, Byhaugcaféen, er jo denne her, da. Satt opp på Stavanger Turistforening. Ha. Den lar seg ikke rikke, Stavanger Turistforening. Dette her må ordnes. Altså, ellers kan vi ikke finne ut hvor dette er henne. Den lar seg ikke rikke på. Det må Stavanger Turistforening gjøre noe med. Den er veldig kjekk. Kan se hvor henne de forskjellige tingene er. Tenk hvis det hadde vært fint vær nå. Hvor fint det bildet kunne ha vært. Det er også en nedgang til en bunkers her. Det vil si hva nedgang. De har jo fulgt den helt igjen da. Så vi får ikke komme inn der. Nei, det er på tide å forlate stedet. Det har rett nok sluttet å regne. Det er bedre enn hva det var, men... Åh, det er så blød. Hva gjør vi ikke for at dere skal se videoer? Nei, jeg må jo tilstå at dette er ikke gjort for deres seers skyld. Det er faktisk gjort for meg. For min egen skyld. Og min tidligere gode nabo sin skyld. Og så deler vi med dere. Se på det været da. Uff, uff. Snart til Byhaugen kolonial. Nei, det skal vel godt gjøre så det ene eksisterer. Oppi der bor Fremskrittspartiets formann i Stavanger. Ja, det huset på hjørnet der, det var i sin tid Byhaugen kolonial. Akkurat det, at dere kan nesten se at det var butikkfasad en gang i tiden. Nå er jeg oppe på Byhaugen. Som er gade vår, Lindeveien. Noen er ute og sykler i det fele været. Nei, vi har vært ute og gått i det, så... Så vidt like heroisk det. I denne gata her er det ikke gjort store forandringene siden vi var små. Noen små påbygg på enkelte hus. Og noen få nye garasjer. En del... jeg fikk en telefon der som stoppet videoopptaget mitt. Det er jo det eneste dumme med... En iPhone, det at hvis han ringer, så stopper videokamera. Så hvis jeg holder på å filme en flystyrt, vær så snill ikke ring til meg akkurat da. Jeg håper ikke på noen flystyrt, altså, men det hadde jo vært veldig debatterende hvis et fly da tilfeldigvis skulle styrte rett foran iPhone'en min, og noen ringer til han. Men det er jo så. Vi er på vei nærmere mot... lekeområdet vårt, som var nede med
stokkervertene. Jeg har lite batterier igjen, så jeg må vel stoppe litt nå, så koble til en ekstra batterilader. Jeg har brukt opp nesten 100% av batteriet på å filme i dette dårlige været. Ja, der hadde de masse duver, og det var ikke Lennart han etter han som var der da. Ja. Så der har de igjen mangelfull vedlikehold, altså det gror igjen overalt her. Det er jo litt utrolig å se da. Kan ikke få noen sauer her, slipp noen sauer fri. Så, ja, geiter også. På Ullandhaugården, på Jernaldergården der er det sauer som tar seg av det, men geiter også. Får noen dyr ut, så blir det bedre. Ja, da har jeg fått koblet til mer strøm til telefonen, som får avslutningen på denne veien her da. Som er ikke akkurat den breneste i Stavanger, for å si det så. Det er overraskende gjengrodd. Altså flotte steder hvor vi drev og lekte, er det nå så mye vegetasjon at det er helt umulig. Så jeg vet ikke om jeg fikk sagt det før strømmen gikk. Jeg tror det. Få noen geiter og noen sauer til å ta seg av dette her i kulturlandskapet. For det trengs. Nå er vi i hvert fall ganske nær stokkervattnet. Egentlig nok så nær begge stokkervattnene, for å si det sånn da. Ja, jeg tror det er passeplassen. Det hadde jo i og for seg vært kjekt å gå ut av bilen og filma litt nærme Stokkervatnet også, men jeg får se til våren, rett og slett. Kanskje det kommer sol da. Nei. Det er for kjekt å se nedover her, selv om det er så gjengrodd at jeg skal se om jeg kan få filma litt av Stokkervatnet, men jeg tror faktisk ikke det er mulig. Vi burde ha et utsikt til det nå, men jeg tror ikke det går. Går tur med hunden på disse smale veiene, så det er nesten aldri biler på. Ja, jeg så nettopp noe blått gjennom treene selv, men å få kamera bort på det, det er ikke mulig. Ja, kanskje. Nei. Prøve. Nei, ja. Så vidt. Se der, der. Vi kan i hvert fall i det minste se, nei, jeg tror ikke vi ser noe egentlig, og det er så nettopp, men samme der, det er bare et vatten. Men det er veldig fint, når det er sommer og fint. Det ligger en liten innsjø borti gader borti der, som også lekte mye med. Nok så liten da, så har ikke jeg egentlig noen navn den innsjøen, men mange vil vel kalle det for en kjempestor putt i stedet for en innsjø. Hvis vi nå holder kameraet til side, så kan man få noen glimt. Nei, det har vokst igjen. Alt har vokst igjen, det er helt tragisk. Altså her er det egentlig god utsikt, men det har vokst igjen.
Vindeveien 43 igjen da. Huset der var det Henning Larsen bodde. Det er jo en av de som har hatt bedre greier på film i verdenshistorien, holdt jeg på å si. Han er virkelig et tap for Stavanger kinematografer, men ikke minst for NRK Rogaland, NRK Lokalen, at han døde. De filminnslagene han hadde på lokalen, de var jo bare i en klasse for seg, i en veldig høy klasse. Der ligger toget nå. Det er huset til Dybsjord. Det er et av de mange fine husene som er her. Men på grunn av at tenkte jeg at vi skulle ta en kikk på ungdomsskolen vår. Det var posthuset før i tiden, Kiwi-butikk nå. Ja, det var ikke mange posthus igjen i Norge. Ølstadveien kolonial. Nå er det smådyrklinikk. Vel hverken bedre eller verre enn de fleste andre, det. Men i hvert fall mye bedre enn kampen. Det gikk jo barneårene på kampen. Det var ikke noe særlig kjekt. I den døren der var det han kultur- og idrettskontorlederen. Hva hette for noe? Nordås, var det det? Nordås, stemmer. Ja. Hadde med seg hesten inn i gymsalen. Det er jo litt av en historie. Ja, han var ikke skogredd han. Du så jo bare avtrykket av hesteskoen, at det knottet noen av hesteskoen i all parketten i hele idrettssalen, eller gymsalen. Men det er jo en historie med formildende omstendigheter. Det. Han hadde egentlig ikke så mye valg. Men det kan jeg heller fortelle om en annen anledning enn i kaffebloggen. Egentlig er det en ganske god historie. Men han ble jo litt utskjeld i avisene da, stakkars mann. Han var egentlig en veldig flink og kjekke mann. Det er mye kjøring rundt her på denne videoen, men når været er sånt, så er det nesten ikke noe alternativ hvis vi skal få sett noe av byen. Og det er jo kjekt å se litt av byen. Dette ser veldig festlig å være ute i, altså. Dessverre er det for mye sånt i Stavanger.
den ellers veldig kjekke byen. Sånn, kan vi se om vi kan få noe. Nei, her også vokser de igjen. Her er det ikke trær som vokser. Her vokser det bare betong. Sånn sier han, Frode igjen. Så man fikk ikke se noe utsikt der heller. Ja, så la det gå litt til da, for jeg vil jo gjerne at vi skal se byfjorden. Nå ser dere i hvert fall byfjorden. Det er jo veldig grått, så det ikke så mye du ser, men... Der er den i alle fall. Noe av det som gjør Stavanger til en nydelig plass når det er fint vær. Det er så fint å være på sjøen her. Sagt at det er alt for mange kjerker og bedehus her i byen. Her kommer vi til Kalamaren bedehus. Den lytterske bekjennelseskjerke kaller de seg for nå. Med alt de kan finne på. Her er de gamle klassiske strømhusene for forbi. Om de også er verneverdige, de er i hvert fall... veldig gamle. Åh, der er det noe som ikke blir vedlikeholdt. Åh, trist. Men det er vel mye trafikk rett foran der, så sikkert ikke noen drømmeplass alt i alt. Jeg synes det er synd med hus, så folk ikke viser kjærlighet til det. Jeg må ta meg en liten pause. Det er veldig anstrengende å holde telefonen så lenge. Ja, i min ungdom så var det ingenting her, bortsett fra den basen som dere kan så vidt skimte der. Bakom det huset der. Det var alt som var. Det var ikke det eneste bolighus. Nå har det blitt ganske tett av det. Sikkert en grei nok plass å bo da, for de har fin utsikt over fjorden. Så veldig langt ifra sentrum heller det. Går jo an å ta seg fram med buss. Tarstad Teknologipark. Nei, det er noe som heter det, ja. Tarstad Teknologipark, ikke verst. Så ser dere flere av de strilene. Det viste jo de to som lå over på Hundborg. Stril Pioner heter den som ligger der da. Høgstertunet. Og så var det slutt på det hele.
fra skolen, så da var han der. Jeg vet ikke om jeg får sett mer enn det, ja. Ikke så veldig spennende. De har i hvert fall noe som ser ut som en bro på et skip. Det er øverste etasje. Da kan du jo stå og leke at du fører båt. Det er helt øverste. Med radar og det hele. Det er det jeg kan zoome litt inn på. Da kan du lære deg alt som er verdt å lære når du skal bli sjømann, eller ja, du ser de har litt sånn. Og oljearbeider også der da. Men oljearbeidere, det begynner da jo dessverre å bli færre og færre av i Stavanger da. Det er jo ikke akkurat så veldig kjekt. Her lå Lysjerat før i tiden, berømte slakteriet som lagte så gode pølser, så ingen forstod hvorfor den var så god. Så til slutt så ble det avslørt hvorfor den var så god, og da måtte de slutte å lage den. For da de brukte vannbøffel igjen, og det var vist ikke lov i Norge. Men gjett om den pølsen med vannbøffel var mye bedre enn alle andre, så det er ikke alle regler du skal liksom... som fremstår som helt logiske her i verden. Det er jo vel mye regler i Norge, det er ikke noe tvil om det. Jeg aner ikke hva de hadde imot vannbøffel. Inn til venstre nå så er jo Hans som bor. Men vi skal ikke svinge der nå. Det huset der ser jo veldig rart ut i fargen, for å si det mildt. Ja, det er så mye de setter opp, så det er jo ikke det styggeste jeg har sett, men her i toppen på gamle Stavanger og rundt Bjerksted terrasse heter vel dette da. Og så heter det Straen terrasse på andre siden av gassverket. Nei, gassverket ser jeg akkurat som det sto et gassverk til noen stund siden da. Gassverkstomter. Jeg synes Straen terrasse er styggere enn Bjerksted terrasse. Her ser dere den toppen av Straen terrasse. Det er bygd i en stil som er sånn monumentalt trist, om man kan si det sånn. Gassverket det ligger, eller lå akkurat her med nå. Her er tomten, eller her er Stavanger konserthus, det nye som jeg har forsøkt å vise fra kajen. Jeg visste at det var stygt, men jeg ble faktisk litt overrasket om hvor stygt det virkelig er. Jeg må si at det var ikke mye pent, altså. Det er rett og slett helt grusomt stygt. Så du får ikke feil inntrykk fra kajsiden. Det er virkelig stygt. Men dette, som kan se ut som det er en del av av det hele, er jo ikke det da. Det bare ser sånn ut på avstand. Det tårnet midt i bildet nå, der var det vekterne skulle stå og se om det brant i gamle Stavanger. Det er noen brandutsiktstårn. Men du vet, de vekterne, de var jo jant over så fotla at de hadde ikke merket om det ble tatt fyr i skjegget de en gang, tror jeg. De gikk rundt og sa sånn: Vektor her, klokken har slagen fire. Midt på natten. Sånn, for å vekke alle midt på natten for å fortelle deg at klokken var fire. Og så sa de andre sånn: klokken har slagen fem, og sillen har kommet. Da var sillen kommet, så måtte du opp. Ingen satte råd å være i sengene sine hvis sillen var kommet. Det var altså Sandnes, flotte by, flotte båt. Prøv å snakke litt riktig til dem. Og gamle Rogaland. Fine båt det også, men jeg synes jo at linjene på Sandnes er mye finere. Men hva helst ikke Sandnes? Jeg vet sånn cirka hvor det ligger, men ikke hva det er. Jeg vet det ligger litt sør for Lura, sånn
omkring der et sted. Vet du, i 34 år har vi bare kjørt gjennom Sandnes. Jeg prøvde å finne den der sangen der på iTunes, så jeg kunne spille den for dere. Men altså, det finnes ingenting om Løgnerslaget og ingenting om Løgnersparet på iTunes. Det er ganske rart. Så dere foreldre da som søker etter den på YouTube selv, det er i hvert fall en morsom sang. Hvor i helsikken er Sandnes, heter den. Og her er vi nede på kaja, så jeg gikk og filmet litt på i går, og det var litt kjekkere vær i går, da. Må jo si det. Her med oss Hiren. Det er jo stedet for videoredigering og hurtig YouTube-opplasting i Stavanger. Det er Piren Pub. Fikk de litt reklame også. Synes jeg egentlig de fortjener, for de har vært veldig raskt nett. Passerer med skur 2 med den telefonboksen som ikke verker. Der står den. Den verker altså ikke. Ellers er det jo morsomme dekorasjoner der på skur 2. Dette her har jeg egentlig filmet nok så mye av de siste dagene. Røde Sjøhus for eksempel, jeg synes de har jo fullstendig forsvunnet i bybildet. Det er så mye annet, så det er nesten dekker de til. At jeg vet ikke om det er så mye vits i å filme mer. Men. Så dere får ha en riktig, fortsatt god tirsdag. Shorts! Shorts? Nå? Folk er galne. Utlending. Folk er galne. Shorts? Jeg trodde det bare var Hans som gjorde sånn. Ja, den var intern, det var ikke så mange som forstod den, men... Hei, Hans! Du er til og med kjent i Spania for å gå i shorts i ekstreme forhold i Stavanger. En sånn hilsen til Hans her. Sånn, sende hilsen hjem, var ikke det de sa på Duen Radio. Og så kom de med en sånn lang rekke med kallenavn, sånn, ja. Der er Piren forresten, det er der jeg skal redigere. Rett bakom bilraden der. Og ikke glem at det er karaoke av bra kvalitet her på Piren. Torsdag og søndag. Og en del fredag og lørdag også. Piren, det er bra det. Sometimes you don't come home at all. So what in the world's come over you? What?